siste verset av det som vi hadde der. 2. Timoteus kapittel 3 og vers 16 og 17. Hele skriften er innåndet av Gud, og den er nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning og til opplæring i rettferdighet. For at Guds menneske skal bli satt i stand og godt utrustet til all god gjerning. Vi har fått hørt at det å tro på Jesus er ikke noe vi kan gjøre oss til. Det er ikke noe vi kan ta oss til. Det er Guds ord som må overbevise om at du er en synder. Ikke at du gjør synd, men at du er en synder. At du er fortapt i deg selv. At du ingenting kan gjøre for å nå himmelen og frelsen. Men at Jesus er kommet som stedfortreder og tok din plass og levd ditt liv. Så var det et spørsmål første kvelden. Hvorfor var David en mann etter Guds hjerte? Og så kan jeg spørre, hvordan kan du være en kristen? Hvordan kan du få fred med Gud? Hvordan kan du ha et håp om å komme til himmelen? Og så sa vi nettopp at Jesus har gjort det. Og så kan man jo spørre oss selv, er det uvilkårlig hvordan jeg lever? Har mitt liv ingen betydning, for Jesus har gjort alt? Så står det her i vers 17, for at Guds menneske, du som er frelst fordi du tror på Jesus, skal bli satt i stand og godt utrustet til all god gjerning. Og så står det i Matteus 8:20, ifra vers 18, og Jesus sto frem og talte til dem og sa, «Meg er gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler, i det dere døper dem til Faderens og Sønnens og den Hellige Ånds navn, og lærer dem å holde alt det jeg har befalt dere, og se, jeg er med dere alle dager inntil verdens ende.» Her står det også at han har gitt all makt i himmel og jord. Gå derfor ut. Gå derfor ut, fordi han har gitt all makt. Fordi at han møter oss i sitt ord, og opplyser oss og åpenbarer for oss og gir oss all kunnskap til gode gjerninger, leste vi i Timoteus brev. Så sier han her, gå derfor ut. Han sier ikke, gå ut om du vil. Kanskje du burde tenkt på om du skulle gjøre noe for at andre skulle få høre om Jesus. Han sier ikke det. Han sier i bydeform, gå derfor. Og derfor er fordi at han har all makt. Fordi at han har utrustet oss, ikke fordi at vi kan noe. Ikke fordi at vi skal gjøre oss fortjent til vår frelse. Men fordi at jeg har fått lov å se at han har tatt min synd. Han har gjort himmelveien åpen for meg. På tross av sånn som jeg er. Jeg fortalte det til noen her tidligere i dag, at når jeg ble kristen som en ung mann, så begynte jeg i bibelgruppa hjemme, en mannsforening. Og så sa jeg til noen av de eldre der som hadde så mye visdom og mye kunnskap om Jesus og fortalte så mange ting, og jeg satt og hørte og lyttet, og det var så kjekt å være i lag med de gamle. Og så sa jeg, jeg gleder meg til jeg har fått levd så lenge med Jesus og dere. For da blir det jo så enkelt. For dere kan det jo. Dere har jo fått så mye av det.
Og så svarte de meg, nei, det er ikke sånn det er. Det blir bare verre. Merkelig, synes jeg. Det blir bare verre. Dere har jo fått det til. Dere lever jo et så fint og godt liv. Dere går jo på møter, dere kan det jo. Nei, det blir bare vanskeligere at eldre man blir, sier. For de så mer av sin synd. Dette har jeg fått lov å ha med meg. Dette vitnesbyrdet som jeg lærte ganske ung. Da jeg trodde alt skulle bli så mye bedre. Og så gjør det ikke det. Da står at det er den som vil følge Jesus, han blir forfulgt. Det koster å si at Jesus er min frelser. Det koster å si at det ene er galt og det andre er rett. Dagens samfunn, de vil ha en kristendom der ingenting er galt, men alt er av nåde. Der en kan bare komme og seile inn til Jesus uansett. Men de har glemt å lese om den hellige Gud som ikke tåler synd. Så må det være et ønske at den som har sett Jesus og får nedlagt en nød om at flere må få lov å se ham. Gå derfor ut, skal vi be. Kjære Jesus, vi takker deg for ditt ord. Takker deg for at du åpenbarer deg for oss. Takker deg for det at vi skal få lov å leve i nåde for det du har gjort. Takker deg for det at vi ikke skal få lov måtte gjøre noe for å gjøre oss fortjent i himmelen. Men vi takker deg også for det at du ønsker å bruke oss, ikke fordi at vi er noe eller kan noe, men fordi du kan alt. Og du ønsker at vi skal gå ut med ditt ord, og vi ber om at du våger ved ditt ord, våger ved forkynnerne våre, slik at de lærer ut ditt ord rett og sant, Jesus. Og så ber vi om at folk må bli ivrige og få kall til å være med i tjenesten. Kall til å ville ha arrangere møter, kall til å arrangere stevner, kall til å henge opp plakaten, og kall til å låse opp bedehuset eller møteforsamlingen. Kjære Jesus, velsign oss du. Takk for at det enda er nådetid. Så ber vi for møte her i kveld, Jesus. Nå må du komme med ditt ord. Det som åpner hjertene. Det som i seg selv gir vekst. Før med at du holder deg hånd over forkynnelsen og sangen. Og så ber vi om et møte med deg, Jesus. Amen. Frelser er dyr og kjær, steg ned fra himlen. Gud gjør sitt dyre blod på Golgata. Han led og stred for oss en evig frelse. Det var for deg. Si meg mer om Jesu kjærlighet, han som snart skal komme for å hente sin brud til evig fred og herlighet. Går i forbønn inn for Herrens trone, for dem som elsker ham og til ham ber. Jeg hviler i min frelsers trygge hender.
til ham, hva enn som skjer. Fortell meg mer om Jesus og om himmelen. Si meg mer om Jesu kjærlighet. Han som snart skal komme for å hente sin brud til evig fred og herlighet. Jeg ser med lengsel frem til Jesu komme. Alene han gir fred som varer ved dem. All skapning stunder til hans åpenbaring. Kom, kongers konge, alt deg hører til. Om Jesus, om himmelen, si meg mer om Jesu kjærlighet. Han som snart skal komme for å hente sin brud til evig fred. Du klager så ofte, jeg kan ikke tro. Om ordet jeg leser, det gir ingen ro. Hvor ofte jeg kjemper og strider og ber, i min frelse i Jesus jeg dog ikke ser. Men nå skal du høre hvorfor det er så, at visshet om frelse du ikke kan få. Det er for du vender det hele opp ned, og søker i hjertet å finne Guds fred. Din tro vil du føle, og tro at du tror, og tør ikke hvile på løftenes ord. Du ser på deg selv og på det som er galt, og dermed du glemmer hva Herren har talt. Og tro, det er ikke og tro at du tror, men vanlig å klynge seg fast til Guds ord. Det er i din avmakt å se på Guds land, og så la deg nøye med ordet om ham. Da han for deg døde, han sonet for alt. Ja, ordet forkynner, din synd er betalt. Derfor er du skyldfri, just slik som du er. Og Gud har i Kristus deg hjertelig kjær. Derfor er du skyldfri, just slik som du er. Og Gud har i Kristus
Sangbøkene mine, det er sånn at det er snart bare flygeblader igjen. Så jeg må være veldig forsiktig når jeg skal blad. Tema for de tre prekenene som jeg hadde tenkt å bringe, det kaller jeg for dersom noen er i Kristus. Dersom noen er i Kristus. Den teksten som akkurat den setningen er hentet fra, den skal vi ha helt til slutt på søndagen. Men i kveld så tenkte jeg på de 8 første versene i Johannes evangelium, det 15. kapittel. Så hvis dere vil slå opp nå, så skal vi vente litt mens dere får anledning til det. Det er altså Johannes evangelium, det siste av evangeliene, og det er det 15. kapittelet, vers 1-8. Ja, du kan være glad du ikke gikk med Johan og meg på bibelskolen, for vi fikk ikke mye tid til det der. Å bla opp, det var bare med en gang, og så var det frihet på. Og vi satt vel og bladde halve timen etterpå for å finne det de skulle lære oss, tenker jeg. Men nå har vi gitt muligheten til dem. Vi gjentar Johannes 15, Johannes evangelium, 15. kapittel, vers 1-8. Jesu navn. Jeg er det sanne vintreet, og min far er vingårdsmannen. Hver gren på meg som ikke bærer frukt, tar han bort, og hver gren som bærer frukt, beskjærer han, så den kan bære mer frukt. Dere er alt rene på grunn av det ord jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Slik som grenen ikke kan bære frukt av seg selv. Men at den blir i vintreet, slik kan heller ikke dere bære frukt uten at dere blir i meg. Jeg er vintreet, dere er grenene. Den som blir i meg, og jeg i ham, bærer mye frukt, for uten meg kan dere ikke gjøre noe. Hvis noen ikke blir i meg, blir han kastet ut som grenen og visner, og de samler dem og kaster dem på ilden, og de brenner. Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, kan dere be om hva dere vil, og det skal bli gjort for dere. I dette er min far herliggjort, at dere bærer mye frukt, og den, unnskyld, det var vanskelig å se dessverre. Vi tar det opp igjen, det siste verset. I dette er min far herliggjort, at dere bærer mye frukt, og dere skal være mine disipler. Slik lyder Herrens ord, la oss be. Herre Gud, himmelske Far, dette var ordet ditt til oss. Hellige du oss i sannheten, ditt ord er sannhet. Amen. Det måtte for så vidt være underlig å være israelitt, å være jøde og høre Jesus tale slik som han gjør her.
Han bruker et begrep som nok fikk en del av jødefolket til å skjelve, og i hvert fall undre seg sterkt over hvordan han kunne bruke et slikt begrep. Men han bruker altså flere steder, ikke bare her, kanskje ikke så sterkt her som mange andre steder, men han bruker dette uttrykket som er uttrykket for Guds navn, «Jeg er». Et annet sted sier jo Jesus dette, «Dersom dere ikke tror at jeg er den jeg er, skal dere sannelig dø i deres synder.» Altså det handler om Jesu guddom. At Jesus er sann Gud. Det er mange som, og jeg har hatt en del med Jehovas vittner å gjøre det siste, av grunner som er litt såre, for det er familiemedlemmer av meg som har lyst til å gå inn der. Og så får vi jo dette spørsmålet da, hvordan jeg kan snakke om tre guder. Nei, så sier jeg, snakker ikke om tre guder, jeg snakker om én Gud. Ja, men du sier jo at Jesus er Gud, du sier jo at ånden er Gud, du sier jo at Faderen er Gud, ja, det gjør jeg. Å forstå disse tingene her, det skal vi bare ikke prøve. Men kan i hvert fall si så mye som at det er den ene sanne Gud som åpenbarer seg i disse tre personene. Han gjør sine gjerninger her. Han kom hit ned, den ene sanne Gud. En jøde spurte meg, hvordan kan du mene at Gud både kan være i himmelen og på jorda samtidig? Men så spurte jeg han, ja, men lærer dere ikke det da, at Gud er allesteds nærværende? Har ikke dere et uttrykk i hebraisken som sier Elohim, altså et flertalsbenevnelse for Gud? Men dere tror fremdeles allikevel, selv om dette er brukt i Gamle Testamentet, at det er bare én Gud. Det ble ikke så mye mer samtale på det. Jeg tror han savna mulighet til å svare godt nok for seg. Og det er så. Vi er ikke ute for å vinne diskusjoner. Men vi er ute for å vise til dette. At han som taler i denne teksten, Jahveh, jeg er det sanne vintre. Jeg er det levende vann. Jeg er det sanne brød som er kommet ned fra himmelen, og så videre, og så videre. Han bruker hele tiden den presentasjonen. Jeg er, jeg er. Jeg er den jeg er, Jahveh, Jehova. Jeg er det sanne vintre. Det sanne, vi kan si det egentlige, vi kan si det ekte, ja, enda til var det en som sa, vi kan si det eneste vintre i denne forbindelse altså. Det skal fortelle oss det at det finnes bare ett livgivende livssamfunn til frelse. Bare ett livgivende livssamfunn som gir samfunn med Faderen, samfunn med Gud. Og Jesus har selv sagt det, jeg er veien, sannheten og livet. Og ingen kommer til Faderen uten ved meg. Hebreerbrevet sier det, at han har åpnet oss en ny og levende vei gjennom forhenget inn i det aller helligste, det er hans jordiske legeme. Vi hører om et livssamfunn i denne teksten, som gir evig liv, og som bærer det evige livets krefter og frukter. Det er veldige saker, du. Får du riktig til å tenke deg det? Nei, som regel når vi snakker om slike ting, så må vi helst prøve å snakke på en sånn måte at alt om hjelpeløshet og synd og skrøpelighet først blir ryddet av veien. Vi snakker slik at, ja, når bare det, vi bare kan tro at det er ryddet av veien, at det ikke er der lenger, da kan vel dette være sant. Men om det nå skulle være slik at det fremdeles er en fattig og hjelpeløs og forvorpen synder, hvilket jeg er ganske sikker på at det er, ja, da kan det vel ikke være sant at jeg har et slikt livssamfunn, med en slik kraft, og en slik frukt, og en slik glans. Olav Werner synger en nydelig sang et sted, jeg synes ikke jeg har den teksten, men han synger, da ringer klokkene for deg,
ringe for uten stans. Da går du den rette vei, du får nådens glans. Jo du, kjære venn, som på møte I kveld, og som kanskje undrer deg over dette, om du kan ha dette livssamfunnet, om du hører til på dette treet, om du den som regnet med i samfunnet med Jesus Kristus, det samfunnet som gir liv, evig liv, som gir Guds liv. Hvis du undrer deg over det, da skal jeg fortelle deg en ting. Det for deg. Det var for deg han døde. Det var for deg han kom. Han forkynner deg her at han det eneste, sanne, ekte, livgivende moment som kan gi deg frelse og evig liv. Han den eneste som kan føre deg til Faderen. Han den eneste som kan gi deg et frelsende liv, og han ditt eneste frelsende håp. Slik Jesus, slik Kristus, slik Gud. Nå står det her i teksten. Hver gren på meg som ikke bærer frukt, den tar han bort. Løfter han opp, står det et annet sted. Og hver den som gren som bærer frukt, den renser han så den skal bære mer frukt. Ja, tenker du, jeg har nok mye jeg må bli renset fra. Og så tenker vi på våre mange synder, våre mange laster. Og jeg har vært i den situasjonen der også at det ble så ille at jeg fant ut at jeg kunne jo aldri bære frukt der. For det jo så mye synd og last og elendighet når den hellige ånd får begynne å sette lyskasteren på i livet mitt at jeg forstår ikke, jeg begynte en gang å tenke over hvem jeg burde bekjenne synder for av mennesker. Og kom frem til det at da måtte jeg jo altså ungkalfate hele livet, altså. Jeg måtte jo da ta kontakt med folk som jeg ikke visste hvor var hele en gang. Det var jo en alldeles forferdelig situasjon å komme inn I og begynne å tenke seg inn I. Og så tror vi det at når vi holder på slik og bale og tulle, unnskyld uttrykket, så blir det slik altså at om vi bare kunne få fjerne noen synder, noen steiner, noen plukket litt småstein på veien på steingrunnen, så tenker vi det at ja, da må det vel være mulig at vi kan få bære mer frukt for Herren. Og så bygger vi på dette da, at om vi bare kunne få bekjenne nok, om vi bare kunne slutte med dette og ent og hit, og det jo fint om du får hjelp til å slutte med en del ting, det jo mange ting vi godt kunne slutte med, enten vi var kristne eller ikke sånn. Det har egentlig ikke noe med hvor kristen vi og ikke, men du verden hvor mange ting mennesker kunne endre på, det kunne bli bedre mellom mennesker, bedre I ekteskapen, ikke sant? Bedre I familielivet, bedre I samfunnslivet, det store med tid. Du skulle vel gjerne prøve på det, og kunne Herren hjelpe oss, og det kan han, tror jeg, så er jo det veldig det. Men hvis du tror at det dette som grunnvollen og grunnlaget for det Jesus skriver her, så du fullstendig på villspor. Hva vil du si å bli renset da? Da jeg så glad I, jeg tror jeg fant det fram her. Jeg har en bibel her, King James, og den har jeg så mange fine sånne fargebånd I. Og det jo for at jeg skal finne igjen bibelversene som jeg tenkte å dele med deg da. Nå det som sagt ikke så veldig godt lys over skriften her oppe, så det ikke alltid like enkelt, men jeg skal prøve å løfte den litt opp her. Her står det I 9. kapittel, 14. verset I Hebreerbrevet. Hvor mye mer skal ikke da Kristi blod, hør nå her, han som ved en evig ånd bar seg selv fram, uten lyte for Gud,
Hvordan meg skal ikke han rense deres samvittighet fra døde gjerninger, så dere kan tjene den levende Gud? Hørte du hva renselsen var? Renselsen var ikke dette, hvor mange syndere ble kvitt og overvant. Men noe ganske annet, en ganske mye større og mer livsviktig kamp, som kjempes i den troendes liv. Nemlig dette, hva er det som gjør at en kristen bærer frukt? Hva er det som gjør at en kristen har samfunn med Jesus? Hvordan kommer dette samfunnet til ham? Jo, det er jo når Herren ved sitt ord, vers 3, når Herren ved sitt ord får skape troen, når han får, som Luther sier, virke troen i mitt hjerte, for troen, sier Luther, det er Guds gjerning med meg. Det er ikke jeg som tar meg sammen og tror, men det er Herren som trår inn i mitt liv og begynner å virke hos meg. Virke med sin nåde, virke med sin kraft. Det er troen. Og så består renselsen, som denne greinen må oppleve gang på gang, den består jo rett og slett i dette, at disse døde gjerninger som det var snakk om i denne teksten her, altså de gjerninger som jeg gjør for at Gud skal klappe meg på hodet og si snill og flink og kristelig gutt. De gjerninger som liksom jeg setter min lit til at nå må jeg vel være god og kristelig. Nå har jeg jo begynt å lese mye mer i Bibelen. Nå har jeg jo begynt å gjøre gode gjerninger. Jeg har da besøkt ganske mange syke i det siste, og så videre og så videre. Sånn kunne vi holde på å ramse opp alt det som vi driver og baler med, for at vi tror det at det skal vi ha gevinst av. Og da skal vi få Guds godhet og Guds nåde, holdt jeg på å si, som lønn. Og så skal han sørge for det at det er liksom dette som er frukten da. Men disse gjerningene, de kalles for døde gjerninger av den enkle grunn, at de kan ikke utrette noe som helst hos Gud. Ingenting. Du kan ha gått på så mye husbesøk du vil. Det er sikkert, vi kan sikkert si at det er både vel og bra. Du kan sikkert ha forbedret deg hjemme, og kona synes du har blitt en atskillig bedre ektemann i det siste. Men det betyr ingenting hos Gud. Det er ikke ting som gjør at han belønner deg, så du skal bære mer frukt. Det er ikke ting som hindrer frukten dette. Hverken om jeg lider nederlag, eller om jeg får lov til å få lov til å oppleve litt fremgang på det etiske og moralske plan. Luther sier jo i så måte at en kristen, han har bare en ting å bestille i det daglige liv, og det er syndernes forlatelse og de 10 bud, sier han. Ja, det er godt det. Men Luther vet utmerket godt og lærer oss veldig tydelig i sine skrifter at det gir ikke noe gevinst hos Gud. Det gir ingen frelse. Det er ikke det som har gitt meg samfunnet med Gud. Det er ikke engang troen som har gitt meg samfunnet med Gud. Det er det ord han har talt til meg, står det. Og renselsen trenger jeg fordi det er så mye som vil ta fra meg denne troen. Og bli renset ved Jesu Kristi blod er det samme som å se på nytt og på nytt at samfunnet med Gud, frelsen i hans blod, det har jeg ved Jesu Kristi forsoningsverk på Golgata. Det har jeg fordi han, Jesus, er den han er. Det har jeg fordi at Jesus Kristus alene holder for Gud. Som Rosenius en gang sa det, så fint synes jeg, når han sier det at jeg ber ofte til Gud om at mitt liv måtte være fullkomment. Det er ikke meget jeg ber mer om enn det. Men gjelder det min salighetssak, sier han, da vil jeg ikke vite noe annet enn Jesus Kristus og han korsfestet. Holder ikke min kristendom, så holder min Herre Jesus. Det er det som gir deg samfunn med Gud. Det er det som gir deg liv og overflod av liv, det er det Jesus har gjort.
I det 14. kapitlet i Johannes evangelium, vet du, der står det om dette ordet som Jesus snakker om her. Dere er alltid rene på grunn av det ord som jeg har talt til dere. Og det sikter til den fordømmelsesdommen i loven og den frifinnelsesdommen i evangeliet som blir åpenbar når evangeliet, når Guds ord blir forkynt oss. Da blir jeg nådeløst fordømt. Så jeg må si med Paulus, ved meg, elendige menneske, hvem skal fri meg ifra dette dødens legeme? Og så kommer frifinnelsesdommen, Gud være lovet. Så er det da ingen dom, er det ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Er ikke dette veldige saker, som ikke bygger på noe hos meg selv, men som utelukkende bygger på hvem Jesus er, hvorfor han kom, hvordan han ser på deg, hva han vil deg? Han ville så gjerne få ta hånd om deg, ikke sant? I Johannes evangelium 14. kapittel vers 23, der står det jo slik: For den som elsker meg, han holder mine bud. Han holder fast på mitt ord, og Faderen og jeg, vi skal komme til ham. Det som tegnes opp for oss her, det er jo selve livssamfunnet med den treenige Gud. Det som tegnes opp for oss nå, det er jo nettopp dette, at ved Guds ords forkynnelse, ved den hellige ånds åpenbaring, så dras jeg og du til Jesu Kristi Far. Så får jeg og du lov til å søke tilflukt for lovens fordømmelse. Så får vi se på Kristus som en kappe, som en borg, som en fristad, fly til den fristadens skjønne, til frelserens vunder og sår. Og du, hvor fint det er, når jeg får lov til å sette min lit til Herren. Ja, da er det vel slik at jeg må si med kvinnen i Simons hus, når hun fikk høre dette: dine synder er deg forlatt. Når Guds ordet taler slik til mitt hjerte, hvor er den forkynnelsen, venner? Hvor er den forkynnelsen som går til ditt hjerte, som gir deg et stikk i hjertet? Nei, vi hører mye om nåde i dag. Vi hører mye om at det er fred å få hos Gud. Og det er så sant som det bare kan bli sagt, men hva hjelper det hvis du kaster perler for svin? Brorson skriver: hva hjelper det, vi vet du døden for oss led, når vi er står mot Satans makt, i troen frisk og sterk. Hva mener han da? Jo, han mener det at nåden er ikke virkelig. Nåden er ikke noe som slike kristne har bruk for. Nei, det er gamle Adam som har bruk for den nåden der. Gamle Adam vil gjerne få kunne og høre evangeliet når han bare kan få leve som han vil, og ha fred og stole på at det ikke kommer noe dom og noe elendighet over ham. Så vil han gjerne ha den freden han. Men det er jo en dødsens fred, ikke sant? Det er jo en fred som jeg hadde en venn i militæret, han gikk og frøs opp på fjellet, det var over 30 kuldegrader, vi måtte prøve å komme oss inn hjem, og så går han der, og så blir han plutselig så trøtt og varm og god i kroppen, og sier til kameratene sine: nå tror jeg setter meg ned og hviler litt, sånn. Men da fikk han seg en killevink, så det sånn hylte, for det gjør du når du er nesten hjertfrøsen, så er det veldig vondt å bli slått. Men kameraten, han var ikke noe dårlig kamerat, tvert imot. Han ga han bare et skikkelig smell, så han skulle forstå det at hvis du nå setter deg ned og sover, så er du ferdig. Så er du dødsens. Det finnes en slik dødelig fred, også blant kristne, blant de som kaller seg troende. De har ikke hørt om omvendelse. I hvert fall har de glemt det. De har ikke bruk for omvendelse, for synden er ikke farlig. De har ikke bruk for tilflukt, fordi de får jo nåde uansett. Ja, det der er en sannhet som jeg er nødt til å holde frem for deg.
noe som er helt, helt klart tilfelle, og som jeg selv har erfart på egen kropp. Men så kommer det ord som han har talt til meg. Og så blir jeg nådeløst fordømt, fordi det ikke finnes nåde i loven. Det finnes ikke fred med Gud i loven. Det finnes ikke fred med Gud heller i det som du kan utføre og leve og gjøre som en kristen. Du skal så visselig få lov å leve for Gud. Visselig så ikke bare skal du få lov til det, men jeg vil hevde den påstanden at Guds barn lever for Gud. De lever slik som de vet Gud vil, for de har sett sin egen synd. De har sett sin egen djevelskap. De har sett sin egen fortapthet. Og alt det vonde og stygge som kommer fra menneskehjertet. Vi kan bare lese det, så blir vi redd av mindre. Og jeg tror at slike mennesker, de må klynge seg til Jesus. De må klynge seg til han, og gjemme seg hos han, og skjule seg hos han. Gud for alle tider, skriver Brorson, dømmer selv og sier, denne han er fri. Hvem er det som er fri? Jo, det er den som Jesus er død for. Og han døde for deg. Jesus har gått i bresjen for deg. Det står i min Bibel at han har dekket deg som et skjold mot Guds dom og vrede med sin egen rettferdighet. Men jeg spør deg, ja, jeg vet at jeg har sikkert gode og gamle og veltrenede, øvede kristne i denne salen i kveld, men jeg spør deg, det har vel ikke kommet på avstand? Du har vel ikke mistet blikket på hvem Jesus egentlig er? På hva han har gjort? Så skal du i alle fall vite det. Han ville gjerne vise deg det på nytt. Så du skulle kunne fly til hans favn, skjule deg i han. Og du kan bare love deg en ting, hvis loven er nådeløs, da hjelper det ikke å søke hjelp i selvforbedring. Da hjelper det ikke å søke frelsesvisshet i fruktene og i nådens kraft, slik som katolikkene så fritt forkynner det. Slik som mange andre som jeg kjenner også forkynner det. Jo da, det er nåde å få. Nåden er fri, sier de. Den er gratis, den. Gud han gir nåde til alle mennesker, sier de. Og så i neste øyeblikk så begynner de å fortelle om hvor nødvendig det er at du ser fruktene. Hvor nødvendig det er at du gjør gode gjerninger. Hvor nødvendig det er at du lever rett. For hvis du ikke gjør det, ja, så er jo ikke nåden din. Så er det altså heftelse ved evangeliet. Nå kan vi jo godt si det at vel, det er jo mye i det der. Vi kan jo det. Det er klart det. Men slike mennesker har jo glemt at det som jeg og du eier i samfunnslivet med Jesus Kristus, det som jeg og du eier i troen, altså, det er ikke noe som burde og skulle bære frukt. Det er ikke noe som burde og skulle leve rett, og være rettsinnet og godt. Men det er en kraft, og et sinnelag og et hjertelag i troen og nåden, som er slik, min kjære venn, at det er slik. Du skal få tro at det er slik. Og da er det så vidunderlig med dette, med det som står om frukten i Galaterbrevet, kapittel 5, og vers 19, tror jeg det er utover. At nå står det slik at denne frukten, åndens frukt, som er glede, fred, langmodighet, det som du i din fortvilelse har sett på som noe du ikke har, som du i din fortvilelse har lagt på kne og bedt til Gud om at du må få, tenk at vi gjør det. Men når du får lov å se inn i troens hemmeligheter, inn i troens saker,
Når du får lov å se det som Jesus har gjort for deg, det han er for deg. Nå skal jeg fortelle deg en ting, at da vil du begynne å lovprise Gud, for dette er jo løfter. Det er jo løfter at den som tror på Jesus er lys og salt i verden. Det er jo løfter at den som tror på Jesus Kristus og har samfunn med han ved en levende tro, eier det livet hos deg som Jesus er og har. Da har du jo alt det som Jesus har. Da har du jo Jesus sinnelag, da har du jo Kristi sinnelag. Da har du jo Jesu hjertelag. Jeg synes Brorson igjen skriver så fint i en sang som heter «Skal kjærlighet sin prøve stå, da må den til din fiende gå. Om du er mild når han er vred, så det er kristen kjærlighet.» Om noen sier «Ja, den lærdom er så besk og sur som døden selv for vår natur. Det synes alt for hardt og svart for Adams flintehåre art. Om noen sier «Jeg kan», og elsker rett min avvindsmann, han vitner at han ei forstår hva Kristi kjærlighet formår. Men sier du jeg gjerne vil, men finner ingen kraft dertil, hør, så fly til Kristi vunder hen, så tennes kjærlighet igjen. La hjertet komme inn i bot, og smelte hen i Kristi blod, da bliver Kristi milde sinn i sjelen deilig prentet inn. Og Herre Jesus, hjelp du meg av hjertet rett å elske deg og komme deg i troen nær, så får jeg nok min fiende kjær. Ser du hva det dreier seg om? Hele min og din kristne stand og stilling dreier seg kun om en ting, og det å bli bevart i en sann tro til det evige liv. Det å bli bevart hos Jesus, i tilflukt hos han. Troen kan bare gå til Jesus, den kan ikke gå noen andre steder. Troen kan bare si ja til Jesus og nei til synden, den kan ikke gjøre noe annet. For troen er jo selve Jesu Kristi eget liv, selve hans eget hjertelag. Derfor så må den troende alltid til Kristus om han skal være glad. Han må alltid til Kristus om han skal ha frimodighet, om han skal ha fred. Om man skal ha kraft, om man skal ha fremtid, om man skal ha håp, så finns det bare ett sted att gå. Det finns bare en tillflykt. Det finns bare ett sted att gömma sig. Och det är så vi synger i en av sångerna, hos Jesus, där trives min själ så usigelig väl. Det kan ej förklaras, det kan blott erfares, hur salig det är hos Jesus. Det som åpenbarer seg i troens liv, min venn, det er jo han selv. Det er han som står frem. Det er han som står frem i ditt daglige liv. Det er han som står frem i dine gjerninger. Dine gjerninger har ikke skilt seg det minste ut ifra et verdslig menneske. Det finnes mange gode verdslige mennesker, bevare meg vel. Men det er en ting som gjør at det er annerledes med en troende, og det at Kristus har fylt min hverdag. Han har fylt mine gjerninger. Han har fylt mitt akk så syndige legeme med sitt eget nærvær. Og dette løftet om frukt, det er det du leser om i hele denne teksten. Dersom dere blir, jeg blir i dere og dere i meg, da behærer dere meget frukt. Det er et løfte som er knyttet til denne troen, som er knyttet til denne tilflukten hos Jesus. Det er han selv som har tatt sin bolig og i sitt tempel, og som fyller sitt tempel, altså mitt legeme, med hele sin herlighet, tenk på det. For jeg mange ganger så har jeg klødd meg litt i hodet og tenkt når det står det at det, i den gamle oversettelsen så stod det jo det at det for således blir Gud forherliget at dere bærer med egen frukt. Men hva er dette for noe? Er det noe jeg skal gjøre? Er denne forherligelse av Gud noe som er knyttet til min innsats? Nei, men det er knyttet til dette at jeg får lov å tro på han. Det er knyttet til dette at jeg får klynge med til han.
Derfor så har troende mennesker alltid elsket og bøyer kne sammen og ber til Jesus og bekjenner sine synder, ikke sant? Derfor har troende mennesker alltid elsket nadverdbordet. Derfor har troende mennesker alltid elsket å tenke på sin dåpspakt, der Herren har satt seg fore og tar seg av oss og fører oss sikkert og visst og frem til himmelen i kraft av ordet og sakramentene. For i dåpen, der ble jeg innlemmet i en pakt som, der Gud satte seg fore at han ved Guds ords hørelse, ved nadverden, ved den dåpens vann, ved den forkynnelse som jeg får høre ved det hellige samfunn som jeg får vandre i, så har Herren satt seg fore helt alene på egen hånd og med egen kraft å føre oss til himmelen. Han som begynte en god gjerning i meg, han skal fullføre den inntil Jesu Kristi dag. Lina Sandell skriver så fint i Blått en dag at sin dyra egendom bevarer, denne omsorg har han lagt på seg. Han har ikke lagt den på deg. Han har ikke bedt deg streve og forherlige Guds navn. Men frukten, som det står om i denne teksten, det er Herren Jesu Kristi eget nærvær. Det er hans eget sinnelag. Det er hans eget. Jeg bare les Galaterbrevet 5, så skal du se hva det står der. Der står det om, hvordan Jesus er. Det er han som er slik. Det er han som er nær i mitt og ditt liv, så andre mennesker skal møte ham. Og ved det at andre mennesker får møte han i mitt og ditt liv, så blir Guds herlighet åpenbart. Nå skal vi lese helt til slutt. 2. Korinterbrev, kapittel 4, vers 6. For Gud som sa det blir lys i mørket, han har også latt lyset skinne i våre hjerter, for at Guds herlighet, som stråler i Kristi åsyn, skal lyse frem fra dere. Kan det sies bedre? Kan det sies sterkere? Den frukt som denne teksten taler om, det er jo ikke noe annet enn at jeg ved troen får eie Jesu Kristi eget nærvær. Jeg husker Mikkelsen, rektor på NLA. Han sa det slik en gang, han skrev en bok som heter For tro og liv, forkynnelse i en karismatisk tid, så skrev han det, at det nye mennesket og det nye livet som har kommet til meg og deg, det er der bare på grunn av Jesu Kristi nærvær. Uten han så er jeg fremdeles den fortapte, syndige, pillråtne og fordervede Dagfinn Sandal. Men når Jesus har kommet til mitt hjerte, når Jesus har kommet inn i mitt liv, når han har sagt seg villig til å ta seg av meg, ja, da har jeg bare en ting å gjøre, ikke sant? Og det er å løpe dit hvor troen blir skapt. Løpe dit hvor troen blir opprettholdt. Løpe dit hvor jeg på nytt og på nytt får se hvor stor en nåde og hvor stor en frelser og hvor velsignet et samfunn det er sammen å få lov å møte Jesus. Enten jeg nå sitter med andaktsboka mi alene i min lille familie, om jeg får lov å gå på bønnemøter, og hvor vi skulle gå på bønnemøter, venner. Ikke fordi at det er noe fortjeneste i det i seg selv, men han vil jo, han har jo lovet å møte deg der. Han har jo lovet å svare deg der. Det er jo slike løfter til, til dette hellige samfunnet. Han ville jo så gjerne få tale til deg. Hvorfor går vi så lite på møte? Hvorfor leser vi så lite i Guds ord? Jo, for det er så fjernt ifra oss mange ganger at det er der han er. Det er der han åpenbarer seg. Det er ikke noe lovtrell om å lese Bibelen. Det nytter ingenting. Det gjorde fariseerne, og de så ikke Jesus allikevel. Men du verden, når jeg får lov å tro at han vil tale til meg. Jeg vet, sønnen min sa det en gang. Det er ikke alt det som står her, pappa, sa han, som jeg synes det er så veldig klokt. Nei, så sa jeg, men da har du i hvert fall begynt å skjønne den dårskapen som
som er Kristi visdom. Og så får du lov å åpne Bibelen, så er for at han skal føre deg dypere inn i denne visdommen. Han vil tale til deg der, så så han på meg med store øyne. Det har du aldri sagt før. Vil han tale til meg der? Ja, det vil han. Og det vil han til deg også. Han vil dra deg til seg. Et lite sitat helt til slutt. Johannes 6, vers 45. Tror jeg det. For det står skrevet til profetene, dere skal alle være lært av Gud. Så de som hører ham og lærer av ham, kommer til meg. Det er kraften i Guds ord. Det er det ordet som bringer deg ren og rettferdig og himmelen verdig inn for Herrens åsyn. Herre Jesus Kristus, vi takker deg for at du er den du er. La oss aldri glemme det, Herre. Måtte vi ha kommet et steg nærmere deg i kveld. Måtte vi få lov til å se hvem du virkelig er. Og klynge oss til deg og skjule oss hos deg. Og eie vår frimodighet og vår fred og vår fremtid og vårt håp hos deg. Og måtte det være sant, Herre, at også i mitt skrøpelige og elendige liv, der er det en kraft og et nærvær av deg som forherliger Guds navn. Amen. Jeg søkte en tid etter lykken og fred for min fredløse sjel. Men lykke og fred jeg dog fant ei, før alt med min Gud ble vel. Jesus har frelst min sjel. I verdslige lyster og stille min lengsel og nød. Men verden bedro kun mitt hjerte, og lønnen for synd er død. Jesus har frelst min sjel, han har fullkomment frelst min sjel. Jeg slipper av andre i mørket, for Jesus har frelst min sjel. En dag jeg ved korset meg min nød framfor frelseren bar. Han frelste mitt fredløse hjerte i nåderik bønnesvar. Jesus har frelst min sjel.